Kalle Herrevang Larsen, din damer her. Nå er det tid for å få inn gjesten vår. Spill opp! Ladies and gentlemen, all rise for the queen of pop rock. Pop rock, hip, hop and roll, Miss Marion Ravn. She may be the beauty of the beast, maybe the famine or the feast, may change each day into a heavy water. She may be the mirror of her dreams, a smile reflected in the stream. She may not be what she may see inside her. Det er veldig koselig. Ja, så... Det var ikke feil det da. Nei, det var koselig. Det var helt... Og så fint det var her. Carl Fredrik Helvang Larsen. Han er, you got some skills. Ja. Du er velkommen hit, det er første gangen du er her. Det er veldig det. Veldig stas. Og du er ute med plate, Scandal Volume 1. Og vi har lest at du allerede er klar med oppfølgeren i januar. Er det sånn? Ja, det er sant. Jeg var så inspirert, så jeg hadde 16 låter. Oi. Og valgte å dele det på to. Så er det volum 1 som har kommet ut nå, og så kommer volum 2 i januar. Men altså, jeg skjønner jo ikke helt denne platebransjen. Er det lurt å lage to plater som kommer så tett? 4 måneder liksom? Jeg har tenkt litt på det. Jeg har sett at album er på vei ut, så jeg må bare forte meg og få ut mest mulig. Ja, få ut albumene før, helt utdatert. Mm. Smart, veldig smart. Du, en ting som vi har funnet ut om deg, som vi synes er veldig gøy, og nå har jeg lyst til å på en måte stille noen spørsmål som skal gå veldig kjapt. Det er mer sånn shoot-out, ok? Jeg stiller noen spørsmål, så må du ikke tenke politisk korrekt, men bare svar det du føler, ok? Hvis jeg sier favoritt godteri? Mokkabønner. Favoritt middag? Rømmegrøt. Og hvem liker du best å henge med hvis du skal betro deg til noen? Bestemor. Ba. Og denne bestemoren som jeg vet du henger litt med, og som du drikker te ofte med, men nå har dere nettopp funnet en ny drikk som dere har blitt veldig glad i. Hva er det? Portvin. Ba. Men, ja, ok. Det er mokkabønner, det er rømmegrøt, det er bestemor, det er bestevenn, og det er portvin. Altså, du holder deg veldig bra for å være 78 år gammel. Må jeg si. Det er veldig gøy, og dette er ikke noe vi liksom tenker når vi ser deg da. Men hvordan er det når du da skal henge med folk på din egen alder, som gjerne spiller litt sånn dataspill og gjør sånn hippe ting og hører på yo-musikk? Nei, når jeg er på turné, så jeg liker å lese bøker og lese sudoku, og så broderer jeg. Veldig ungdommelig. Det er ellevilt. Ja, det er... Rett og slett ellevilt. Men du broderer. Ja. Det gjør jo min bror her borte også litt. Nei, gjør du det? Jo. Ja, jeg broderer, men jeg broderer jo sånn databrodering. Ja. Så det heter. jeg broderer med sånn maskin, sånn data sånn inn på der, og så broderer han akkurat det du har tegnet på dataen. Men du broderer med sånn tradisjonell. Er det korsting, brodering? Korsting, ja. Ja. Interessant. Mm. Men det synes, er det sånn at du alltid har med deg, for det kan du ta med deg rundt omkring, sant? Ja, det er fantastisk å ha med når jeg jobber. Så. Har du det alltid med? Ja. Har du med noe også? Ja. Har du det? Ja. Hvor har du det da? Backstage. har du det i vesken din liksom? Ja. Kanskje du henter det, så vi får se. Vi tåler det, gjør ikke vi? Ja, skal jeg hente noe? Ja. Okay. Så vi får se, men det er jo litt interessant. Ja. Det er jo litt interessant. Er det visst interessant? Ja. Litt sånn pinlig stemning nå når det er bare meg og deg. Føler jeg. Det er ikke så pinlig. Hva har du gjort i det siste? Jeg har brodert. Ja. Det blir veldig, veldig broderingsfokus. Ja, var det feil? Nei, det er ikke feil det. Nei, men se da, nå kommer det. Dette blir sikkert skikkelig. Okay. Ja, få se da. Skal vi se. Dette er levende. Skal vi se, det er det jeg jobber med akkurat nå. Ja. Det er en julestrømpe. Dette holder du på. Et julestrømpe. Se da. Oi, oi, oi! Ja, ja. Det er fint. Det er veldig, veldig imponerende. Dette kunne vi ha snakket i evighet om. Ja, dette kunne dere ha snakket om i 1000 millioner. Vi kan snakke om det etterpå. Du, vet du hva? Vi skal hoppe rett videre, for vi har så mye vi skal gjennom. Fordi at vi har... Ja, du skal få til. Vi har en liten lek, eller en quiz med, som heter... hva heter quizen? Hva vet du om Ravn? Heter quizen. Musikk
we're getting there. It's a bit long, maybe. The graphics was 5 seconds and the song was 10. But it's very good genre. Hva var det het igjen? Jeg klarer ikke navnet. Hva vet du om navnet, heter han? Ikke lett. Nei, det ikke så lett. Der skal vi ut på Jungstorget, der Kalle forhåpentligvis har funnet noen tilfeldige forbipasserende, og skal stille noen spørsmål om Marmadown. Kalle, har du funnet noen? Ja, da, det kan jeg skrive under på at jeg har gjort. Jeg har funnet en deltaker. Hennes navn er Nina. Hun er 33 år gammel. Hun har ett barn. Hun var på vei for å møte noen veninner og ta et glass rødvin før hun møtte på meg her. Ja. Og dette fungerer vel sånn at Nina der ute, hun skal gjette på dette spørsmålet som hun da snart får av Marion. Hvis hun gjetter riktig, så vinner hun 10 000 kroner. Hvis hun gjetter feil, så vil hun, som det kjøttstykket hun er, om jeg får si det sånn, hun ligger fint anrettet på et fat, men det mangler noe bernesaus. Så hvis hun svarer feil, så hiver vi bernesaus på henne. Er ikke det ryddig? Okay? Jo, det er ryddig det. Ja. Er det greit? Hva er spørsmålet, Marion? Hva var mitt første kjæledyr, og hva het det? Da lurer Marion på hva som var hennes første kjæledyr, og navnet på dette kjæledyret. En hamster? Lødde? Ja, er dette riktig? Nei. Det er feil! Åh. Det var dessverre. Det er feil, og da sier vi bare maskinist, tøm saus fra sausegrabben! Kom her. Takk for. Ja, yes! Det er gøy! Det er veldig gøy. Veldig, veldig gøy. Du, hva heter dyret, og hva var det for dyr? Det var en katt, og hun het Babe. Katten Babe, det burde hun ha visst. Sånn går det, når du ikke vet sånne ting. Du, vi skal hoppe rett videre, fordi at vi vet at du ikke er så veldig forferdelig glad i jogging. Stemmer det? Nei. Trening for meg er som en jobb. Så hvis jeg kunne tatt en pille og vært i god form, så hadde jeg vært veldig glad. Og, ja, og du, for jogging er veldig, veldig kjedelig. Jeg er jo helt enig i det. Og sånn, også med det, kan vi jo si det. Men likevel så vil vi vise deg at det å jogge, det er jo en fin ting, og det er sunt, og det kan være trivelig hvis man gjør det på riktig måte. Ja, vi har nemlig noe som heter joggerudier, som vi inviterte Marion med på, og bare forklare det. Joggerudier er altså når man lurer i buskene, hopper opp på ryggen på tilfeldig passerende joggere, og så er det da om å gjøre å være på ryggen så lenge som mulig før man da blir kastet av, fordi disse ville joggerne ikke orker mer. Ja. Var det gøy å behandle joggere som okser? Det var veldig gøy. Ja. Så jeg skal begynne å gjøre det, tenkte jeg. Og jeg vil tro, nå har ikke jeg sett klippet enda, men jeg vil jo tro at det er gøyere å bli hoppet på av en Marion Ravn eller en Kalle. I alle fall for de mannlige. Ja, mannfolkene synes det, ja. Det vil jeg absolutt tro. La oss se hvordan det gikk når Marion og Kalle var på joggerodeo. For vilt da. Jeg kommer på ryggen!
Er det i sånne øyeblikk du angrer litt på at du sa ja til å være med på talkshow? Jeg har aldri vært så støl i mitt liv. Jeg har ligget rett ut hele helgen. Det var krevende. Og få andre til å jogge for deg. Ja. Det var veldig gøy. Tusen hjertelig takk skal du ha. Gi en kjempeapplaus til Marion Ravn, alle sammen! Og hva sier en Vegard Ylvestokker hvis du jogger ute der, og det kommer hoppende på en Marion Ravn, og ikke minst en Kalle Helvåg Larsen? Akkurat i dag har jeg jo kink i ryggen, så det hadde jo passet skikkelig dårlig. Men flaks at dere ikke traff noen som jogget med kink. Ja, men jeg tror jeg hadde slått vedkommende ned, sånn til... Ja, det kan gå til henne. Til alles forsvar. Ok, vi skal snart ta litt pause, eller vi skal ta pause med en gang, og når vi kommer tilbake igjen, så har vi en liten chartersvein god bit, og ikke minst en liten musikkvideo på lur. Vi ses på andre siden av pausen! Making fun of she. Truck is hitch. That's not exactly setting the world on fire. 3 million hits on YouTube. That's it. Jeg synes hele det der kapellmester-greiene ble litt sånn rart. Jeg vet ikke Elvis Costello. Jeg trodde han var mye yngre. Det er mye Kalle i dag. Det er litt sånn Kalles minutt. Tryller og Kalle drit på folk. Og, mye Kalle. Men jeg likte det. Han er flink.